Jeg skal snakke om landbruk. Det er sterke historier vi hører gjennom bondeopprøret og landbruksforhandlingene i år. Mange sliter og timene strekker til for hardt arbeidende gårdbrukere. Flere og flere får ikke endene til å møtes. Det å se utslitte arbeidshender gjør inntrykk. Det minner oss om at det nå er viktig at Senterpartiet løfter fram bedre vilkår til landbruket, og at vi er garantister for å støtte opp under verdiskapingen som landbruket står for i hele Norge. Og jeg er sikker på at jeg hiver meg hele landsmøtet på at vi nå krever en større andel av verdiskapingen til bonden. Ingen kan leve bare til festtaler, selv heller ikke om de kommer fra Erna Solberg. For det første, vårt lovverk med tollvern og konsesjonslovgivning må sikres. Bondeyrket skal få løftet statusen, og vi skal føre en politikk som gjør at flere ungdommer vil ta over og forvalte vår felles kulturarv gjennom landbruket. For det andre, råvareprisene for bonden må økes opp på et anstendig nivå. Bevilgningene over statsbudsjettet må heves og brukes til jordbrukspolitiske mål som vi har sett oss. For det tredje, skjevfordelingene i verdiskapingen kan ikke fortsette. Dagligvarebransjens enorme gevinst er historisk enorm. Nå må vi ta grep for å hindre at dagligvarebransjen tar kontroll over matproduksjonen. Vi i Senterpartiet skal kjempe for å innføre en lov om god handelsskikk. For det fjerde, vi skal hindre at aksjeselskap får kjøpe konsesjonspliktig jord og skog i Norge. Helt til slutt, det er på tid med en ny regjering, en jordnær statsminister som sikrer arbeidsplassene i næringsmiddelindustrien og landbruket over hele landet. Vi trenger Senterpartiet i regjering og en statsminister som vår partileder. Tida er ute.